Stå her med radiotrener Ola Mjøsedal. Lager etter nettopp spilt kamp mot Sogndal. Hva spiller opp som er av kampen i vei? For vår del så var det jo en kjempeflott ting å få komme til Sogndal først og fremst. Vi blir jo så godt tatt imot, og vi får trene her og spille mot Sogndal 2, i hvert fall noen av de. Vi fikk øve på masse ting som vi trengte å øve på, og jeg synes det var veldig bra jobba så lenge vi holdt. Og så ble det litt slitt. Det er et treningssamling her i Sogndal. Hva ser du å komme til disse fasilitetene? Ja, det er verdens beste plass å komme til, det er Sogndal. Vi har vært her flere ganger, og vi har alltid vært på Sogndal Cup og sånt. Så hvis en liker fotball, så er Sogndal absolutt topp. Helt maks. Det har jo vært nedstenging for bredden. Hva ser du å få slippe deg ut og snøre skolen til? Det er jo fantastisk kjekt selvfølgelig, det er jo det aller viktigste. Så er det litt sånn opphenting av gamle synder, da. Og må trene og komme i gang. Så det er mye annet arbeid som gjenstår for å komme dit i ansvar. Da var jeg om det, så takk for å ha lykke til videre med guttene dine. Tusen takk.